Kjære alle, velkommen til personalmøte på Fakultet for helsevitenskap. I dag har vi et tredelt program. Vi starter med vår nye leder av fakultetenes av studentenes fakultetsråd, som heter Tor Løvseth Måge. Deretter skal Claudia Talgo, vår seksjonssjef for studier, snakke om digitalisering, og så skal vi vet hvem jeg er da fakultetsdirektør. Så da starter vi med å ønske deg, Tor, velkommen. Du får lite kvarter til å snakke om hva dere studenter er opptatt med for tiden. Ok. Hører dere meg? Ja, jeg skal snakke litt om hva vi i studentenes fakultetsråd på Fakultetet for helsevitenskap har tenkt å jobbe med i det året som kommer nå. Og da er det i det arbeidet ved å finne ut hva det var vi hadde lyst til å jobbe med, så blant annet på NOKUTs studiebarometer. Og der fant vi ut at det var veldig mye bra tilbakemeldinger om hvor fornøyd studentene var på forskjellige ting, men det var vanskelig å si noe om hvorfor de var fornøyd med noe, og hvorfor de var misfornøyd med noe. Så nå har vi startet en ganske omfattende prosess, der alle klassetillitsvalgte på fakultetet er rundt i klassene sine, og da har de fått et skjema med punkter fra studiebarometret som deres studie har scoret dårlig på, som de skal bruke for å diskutere med sin klasse. Hvorfor mener vi at vi gjør det dårlig på det her? Og nøyaktig litt mer konkret, hva er det skolen kan gjøre for at dette skal bli bedre for oss? De punktene er ut til alle de klassene som har et fungerende studentrådstyre. De instituttene som ikke har det skal komme i gang med en gang vi har fått på bena studentrådstyrene. Og da er det ja, planlagt at vi skal ha inn de her tallene før jul. Vi håper å ha det klart i november. Og etter det så kommer vi til å snakke med instituttledere, studieledere og fakultetsledelsen om den informasjonen som vi har fått inn, og hvordan vi ser for oss at det er lurt å jobbe. Og når vi da sitter med såpass store mengder av informasjon direkte fra studentene, så håper vi at vi kan få opp spesielt de punktene som går på medvirkning, som skolen, som vi kan si på et generelt grunnlag, at fakultetet ikke gjør det veldig bra på. Så det håper vi at vi skal få forbedret i hvert fall. Det neste punktet vi har tenkt, eller vi kan kanskje ta spørsmål. Er det noen som har noen spørsmål om det punktet? Noen som lurer på noe angående det, hvordan vi har tenkt å jobbe eller noe sånt? Ja, selvsagt. Jeg bare gjenta spørsmålet på mikrofonen for at de som er på YouTube skal få høre det. Og da var spørsmålet, hva svarer studentene på når de svarer på studiebarometret, ettersom det gjøres i oktober i andre året, og hvorvidt det da svarer på 2 måneder av andre året, eller første året. Og det svarer jo da på den oppfatningen du sitter med av studiet så langt. Så da inkluderer du jo hele førsteklassen og de 2 første månedene, og selv om du kanskje ikke gjør det bevisst, så vil du jo også inkludere den oppfatningen du har fra dine medstudenter som er eldre enn deg. Ok, flere spørsmål? Nei, da rusler vi videre. Neste punktet vi har tenkt å ta tak i, det går på digitale forelesninger. Så det er jo etter hvert som tida går, så skal jo skolen være langt opp og frem i digitale verden.
Og da er jo digitale forelesninger et veldig sentralt ledd i det. Dessverre så er det ikke alle de digitale forelesningene som vi studentene opplever at er så bra som de kan være. Selv om det er veldig mye bra informativt, så opplever vi at det har mangler på det pedagogiske og det som går på formidling. Og nå er vi i en liten periode der vi ser på hva studentene har å si om videoene på sine studier. Og så ser vi også på Bokskapet, som er en stor og fin kilde til videoforelesninger for de aller fleste studiene på fakultetet. Og det som begynner å vise seg som en rød tråd, da, det er jo at studentene jevnt over ikke har helt forståelse for at det er dem som sitter på kunnskapen som skal formidle det. At det er dem som kanskje at det er professorer eller ja, hvem det nå er som skriver manuset, som også er dem som står og formidler det. Og da har vi problematisert det litt grann med at vi lurer på hvorfor en skole som har utdanning i for eksempel drama og pedagogikk, da. Hvorfor vi skal bruke folk som kanskje best trives til å skrive og lese i større grad enn å stå foran kamera og formidle, når vi har folk som tar mastergrad i formidling. Og det er jo litt som vi tenker, altså, det her er jo en kjempestor prosess, og det er mest sannsynlig ikke noe vi får snudd på hodet i løpet av vårt år i SFR. Men det er noe, det er en prosess vi ønsker å komme i gang med, da. At man i stedet for å bruke professorer, at man kan bruke for eksempel studentassistenter. Og at man har enkelte rammer som må til for utvikling av digitale forelesninger. At man har enkelte punkter som man skal innom, at man skal gjenta seg selv. Man skal bruke animasjoner som er lett å følge, og så videre. Altså, i den grad at man skal bruke animasjoner i det hele tatt, da. Ja. Ja. Bare gjenta for mikrofonen. Norge har tilsluttet seg en EU personvernreglene til EU som sier at vi ikke kan ta opp video av forelesninger med mindre alle som kan identifiseres ved stemme eller bilde har gitt sin godkjennelse til det. Og vi, nå tror jeg kanskje vi har snakket om litt forskjellige ting her, fordi det jeg snakker om, det er ikke videofilming av forelesninger per definisjon, men heller egne forelesninger, altså, som man ser på før man går i forelesning, for eksempel. Utfyllende til fagstoffet man har. Nei, altså, det blir en problemstilling for en annen sak, da. Blir det. Yes. Flere? Nei, da går vi videre. Det er en annen sak som vi har som vi funderer på, kan vi si. Vi har møtt en altså, problemstillingen vi satt med, det var at tilbakemeldingen etter eksamen er veldig generell. De står gjerne i, det er gjerne, du får gjerne tilbake beskrivelsen av det som skal til for å få den karakteren du har fått. Og det som vi, og da det vi begynte året med, det var at vi ønsket å jobbe for at man skulle få tilbakemeldinger som var mer spesifikk for din oppgave, slik at du kunne bruke det som en form for veiledning. Men vi har etter hvert blitt gjort klar over at det her ikke, altså at eksamenskaraktersbegrunnelse ikke skal være veiledende. Det skal kun være en begrunnelse for den karakteren du har fått. Så det vi sitter på nå, det er at vi lurer på
hvordan vi har lyst til å gå fram for der, fordi vi ønsker å ha en annen form for tilbakemelding. Så per nå så er det i tenkefasen på det punktet. Så der må vi nesten bare komme tilbake til dere. Der er kanskje ikke så mye spørsmål, så da går vi bare videre til neste. Og da er vi på SHoT-undersøkelsen. Og der er det jo en del punkter som er ganske bra for fakultetet vårt. Studentene, vi har god helse sammenlignet med andre. Vi bruker mindre rusmidler. Og det er mye å være positiv for. Men så er det også en del punkter som det ikke er grunnlag til å være fullt så positiv for. Og som studentparlamentet så er vi akkurat nå i en prosess med å gå gjennom tallene og skape en slags altså å finne ut hvor det er vi ønsker å jobbe, hva det er vi ønsker å jobbe med. Og jeg vet ikke, har dere sett tallene for fakultetet spesifikt? Er det åpent? Det vet du, Kristin? Nei. Ja. Da er det jo de tingene som vi har sett at der helsefakultetet stiller svakest. Det er ting som kanskje ikke det er litt forskjellig, men en av de punktene er ting som vi kanskje ikke nødvendigvis har så mye med å gjøre. Så studentene på helsefakultetet er mindre fornøyd med kollektivtilbudet enn de andre fakultetene. Mindre fornøyd med kulturtilbudet. Synes det er vanskeligere å bli kjent med medstudenter. Og forskjellige slike punkter. Og det er vanskelig å Det er i hvert fall vanskelig å se en direkte måte vi kan gjøre noe med det på. Men jeg oppfordrer da alle som er her og ser på, å tenke over om man har en måte man kan hjelpe det på. Og forbedre det sosiale for studentene på sitt institutt. Og videre så er det et punkt som er ganske trist at vi er dårligst på. Og det er at våre studenter er de som opplever mest mobbing fra ansatte. Ja. Det er en ganske kjip statistikk å ha på fakultetet sitt. Og ja, jeg vet, jeg studerer på fysioterapi. Jeg vet at det startet en diskusjon blant de ansatte der om hva man kan gjøre for å forbedre det her, og hva man kan gjøre for å få ned tallene. Og det oppfordrer jeg alle sammen til å gjøre. Spørsmål på noen av punktene fra SHoT-undersøkelsen? Spørsmålet er hva ligger det i å bli mobba? Og det her er jo helt og holdent subjektivt. Der du får spørsmålet om du opplever å ha blitt mobba, eller i hvor stor grad, og så må du bare krysse av der du opplever at i hvor stor grad du opplever det. Så det er jo som studiebarometer vanskelig å si noe helt spesifikt, fordi vi vet bare hvordan opplevelsene er. Spørsmålet er om vi kan ta med punktet i den første delen som vi snakket om. Tenker du da på det sosiale og kulturelle tilbudet? Ja, studiebarometeret, ja. Ja, altså det blir to separate oppgaver eventuelt. Men nå kommer vi jo til å jobbe med SHoT-undersøkelsen også. Men hvis vi skal ta med altså nå er det med studiebarometeret, de er ut til de aller fleste klassene allerede. Så hvis vi vil ha informasjon utover det vi får fra SHoT-undersøkelsen, så må vi eventuelt komme i gang med en ny prosess da. Nå sier ikke jeg at det er nødvendigvis umulig, men da må vi ta det fra scratch. Ja.
Ja. Ja, spørsmålet er om SHoT-undersøkelsen skiller mellom praksis, eller altså om de blir opplever mobbing i praksis eller på studiestedet. Og det kan ikke jeg svare på. Kan du? Claudia. Spørsmålet tror jeg skiller både mellom fysisk og mobbing med blikk og sånne ting, og den skiller mellom ansatte og på campus og utenfor. Og den tar også med privatliv. Altså hvis du på en måte opplever mobbing andre steder enn på campus, for det handler om helse og ikke om utdanningsinstitusjon nødvendigvis. Ja, vi skal begynne å runde av. Så bare, ok, da tar jeg en rask kommentar. Siste spørsmål. Da sier jeg at vi ønsker en tydeligere definisjon av hva mobbing er for noe. Og det får bli en diskusjon for en annen dag, dessverre. Ja, ellers skal jeg bare si det at vi er fortsatt helt i startgruppa, fordi vi fikk tallene for ikke så alt for lenge siden. Så vi kommer til å fortsette å jobbe med å finne ut hva det er vi skal jobbe med, da. Og til slutt så vil jeg bare si at vi på generell basis kommer til å fortsette å jobbe for at alle studentene ved Fakultetet for helsevitenskap skal få sagt sine meninger og skal få den beste studietiden som de kan. Tusen takk. Sånn. Da skal jeg prøve å være kort. Jeg går nå på et emne på School of Management her ved SAM, og, som heter digital transformasjon og ledelse. Og det er utrolig inspirerende å se hva som er mulig og hva som rører seg. Og en av de store trendene er big data. Og så kommer jeg til å tenke at vi sitter med utrolig mye data om våre studenter og hvordan de har det, og vi gjør så lite med det. Så her har vi mye å jobbe med. Vårt største dataprogram heter FS, Felles studentsystem. Der foregår alt fra opptak til vitnemålsproduksjon. Og det er en av de tingene som vi er best i verden på, nemlig at hele utdanningssektoren bruker samme system. Så her er det også store muligheter, og vi begynner bare så vidt å tenke på hvordan vi kan samarbeide på disse tingene, sende vitnemål fra en institusjon til en annen, i stedet for at studenten får tatt rett kopi og sendt i posten, og så blir den borte. Så det jeg vil frem til er at fremtiden inneholder en del automatisering, og den skal hjelpe oss med å ta ut mest mulig verdi av det vi faktisk allerede har i lomma, og bruke vår menneskelige ressurs til ting som faktisk ingen andre kan, ingen robot eller maskin noensinne kommer til å kunne løse, nemlig det å ha relasjoner med andre mennesker og se de individuelle forskjellene mellom oss. Så det jeg vil frem til er ikke antagelig helt så populært, men en automatisering og standardisering av våre tjenester betyr også at det blir strengere krav til hva som leveres og når det leveres. Det heter på godt norsk frister. Og vi har ikke alltid vært best i klassen der, hverken på den ene eller andre siden, og det må vi ta på alvor nå.
Vi kan ikke vente på den ene som ikke har levert. Det forsinker prosessen til alle våre studenter på hele OsloMet, fordi vi nå kjører fra FS til alle systemer, til Canvas, til timeplan, til lånekassen, til ja, hva det måtte være. Og da det som ikke, og det som ligger i FS, det puncher studieadministrasjonen og lærerne i større grad selv nå, faktisk, gjennom fagpersonweb og gjennom EPN, emne på nett. Så når dere lager nye programplaner eller endrer på emner, så skriver dere også inn i de elektroniske systemer, som da går rett til FS, rett på nett. Studentene forventer at det skal være der. Vi er avhengig av at det skal være der, og det gjelder det fra nå, at vi må ha disse emnene raskere på plass. Vi skal også ha eksamensdatoer, ikke bare raskere, men mer fleksibelt. Fordi, som dere vet, har vi en eksamensfabrikk i Silurveien. Vi leier svære lokaler hvor studentene kan ta eksamen samtidig. 500 pluss studenter. Alle skal ha PC. Altså, det er en fantastisk maskineri, men det fungerer bare hvis vi bruker det på hele året, og ikke bare at alle skal ha siste uken i desember, for eksempel. Så det jeg ber dere om å tenke på, er: kan vi ha eksamen også til andre tidspunkter? Kan vi gjøre det litt mer fleksibelt? Og tanken her er at systemene skal planlegge eksamensdatoene og booke de. Nettopp at det ikke blir krasj. Så i stedet for at dere sier vi skal ha eksamen 15. desember, så ønsker vi også at dere sier uke 52, eller hva det nå blir. For eksempel. Ja. Så det er store endringer, og jeg forventer ingen applaus for dette, men jeg må bare si det, det kommer. Vi må ha det sånn, for at vi kan ha gode systemer for usikkerhet for studentene, og ikke minst for oss selv. Den gode nyheten er at alt dette går også inn i Outlook-kalenderen deres, så dere slipper å lure på når dere skal undervise. Hvis dere kan se for dere at en fremtid hvor vi kan være så fleksible både overfor våre kolleger og studenter, fordi vi har frigjort tid, fordi vi ikke sitter i møter og diskuterer om når denne undervisningen skal gå for eller etter, om den skal være klokka 8 eller klokka 10. Men det blir planlagt på en måte så at både studentene har en levelig hverdag, at ikke fire forelesinger etter hverandre og så tre dager fri. At dere har en levelig hverdag, at vi kan tilrettelegge for at du er på konferanse denne uken, og du skal ha forskningsfri, men ikke sant? Vi vet også hvem som kan overta. Alle disse tingene er bare, ja, det er ikke langt til, men vi må gi fra oss litt data, og vi må innstille oss på at robotene forteller oss hva vi skal gjøre når vi skal gjøre det, og så kan vi frigjøre våre gode ressurser til å snakke med studentene og med hverandre og få til bedre forskning, andre sånne ting. Jeg lærer i dette kurset at det er tre store ting som hindrer denne utviklingen, og det ene er kultur, det andre er tid, altså ressurser, og det tredje er kunnskap. Dette er globalt, så det var godt for meg å lese at det ikke bare her det er litt tungt å jobbe med disse tingene. Ressursbruken, det går litt sånn opp med mens vi holder på, så skal vi frigjøre mer tid for å kunne holde på. Og det er et lederproblem at vi må få det til på en eller annen måte. Kultur er også for så vidt en lederutfordring. Jobbe litt med ja, prøve nye ting, la de gode kreftene komme fram, og kompetanse, der kommer den virkelig gode nyheten. Vi tilbyr nå, hele OsloMet tilbyr noe som heter DigiHjelp. Vi begynte med dette her på HF-takket var det Unni. Vi påpekte at det er ikke bare å sette seg inn i alle disse tingene sånn på fritiden, så vi har et
på våre nettsider. Og jeg vet ikke hvor mye dere vet om det, fordi de har ikke nok å gjøre, altså. Så jeg skjønner ikke helt hvordan... Oi, nå må jeg logge meg inn her da. På nettsiden vår så er det under verktøy noe som heter Digihjelp. Sånn, single sign-on liksom. Dette skulle jeg gjort på forhånd, jeg beklager. Sånn. Her, verktøy og hjelp. Og så er det der. Digihjelpen. Her står det også hva universitetet nå har blitt enige om skal være generelle ferdigheter som alle skal ha. Ansatte av alle slag. Ja. Så her må dere bare gå inn og se om dere kan det. Om dere eventuelt ikke kan det. Og her oppe kan dere bestille en veiledningstime. Det er to unge herrer som er veldig, veldig gode på digitale verktøy, som kommer, besøker dere på kontoret, i enkeltvis eller i grupper, og som kan hjelpe dere med hva det måtte være. Men de er bare her til jul. Yes, oppfattet! Ja, fordi dette hadde vært utrolig fint å få til. Og det var egentlig det. Frister, yes, Pernille. Ja. Altså det systemet har den store fordelen at den utvikles hele tiden for hele sektoren, så det er nok tatt med sikkert. Ja, Pernille lurte på gruppedeling i fagpersonweb, og jeg håper at det kommer, men vi kjenner at Kari. Ja. Ja. Ja, godt spørsmål. Kari lurer på om hva jeg mente med frister, og om dere var dårlige på det, eller om jeg skulle være streng eller morsom. Det er ikke godt å vite med meg bestandig. Det jeg mener med frister er at vi har allerede kjørt ut to mailrunder, tror jeg, med at vi må ha ting tidligere. Vi har ikke fått de store tilbakemeldingen på og denne stormen som vi forventet. Så jeg lurer på om alle har fått det med seg. At vi må skyve fristene både for eksamensdatoer nå, ja, som kommer allerede nå, for neste semester, og programplanendringer, som må være ferdig helst i oktober for neste studieår. Pensum som må ligge inne. Ja. Hvis man nå skal ha det, sier Rune, ja. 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 Annie, du skjønner ikke forskjell mellom fristen som var om sammen nå. Det kan godt hende at de ikke er oppdatert, men de kommer nå til våren. Får jeg supplert her. Men dere får, jeg tror vi sender en egen mail om disse fristene, fordi jeg ser at tiden min er brukt opp. Mm. Ja, du spør om frister skal gå begge veier. Mm. Ja, jeg tenker selvfølgelig ja, men det her er sikkert et bedre svar som jeg overlater til Anne her å svare på etterpå. Hadde du noe kort? Ja. Du spør om vi avtaler tid for undervisning semester for semester eller hele studieår. Det er et meget godt spørsmål. Jeg skulle ønske jeg kunne si vi tar to semester av gangen, men vi foreløpig er det semester per semester. Og da får jeg ikke lov å si noe mer.
Ja, takk for nå. Skal vi se. Ja, da blir det min tur. Mitt navn er Malene Wulff Gundersen. Jeg er universitetsbibliotekar for helsefagene og har fått lov til å være den fra program for forskning på digitalisering og læring, som gir dere en kort oppsummering eller introduksjon, alt ettersom, til hva det er vi holder på med i programmet og hvor vi er per nå. Og jeg kan bare berolige med, jeg skal holde tiden, vi går ikke over tiden, og jeg skal prøve å sette dere tid til spørsmål på slutten hvis noen av dere skulle lure på et eller annet. Program for forskning på digitalisering og læring har, ja, det er ikke det eneste programmet skal gjøre, de to punktene som er satt opp her, men den her nye undervisningsformen, alt det som skjer med digitalisering, der er det kanskje en naturlig ting at man tenker på oss som universitet og forskningsinstitusjon, at vi skal drive med forskning på nettopp digitalisering og læring. Så det er jo ikke dermed sagt at vi ikke har gjort det før, men det bare understreker den satsingen på at dette er et eget forskningsområde som det bør følges opp på og styrkes på i tillegg. Så den, ja, rekkefølgen som er satt opp her, det er egentlig ikke noe som viser noen prioriteringer akkurat mellom de to punktene her, men nærmere et ønske om at man først begynner med å identifisere, når man ser på internasjonal forskning, hva er det som har blitt gjort av forskning rundt omkring i verden som kan være relevant for oss, enten her på Oslo Met eller i norske forhold. Så det er der vi har begynt, eller blant annet begynt med prosjektet på innen programmet. I tillegg så ønsker vi selvfølgelig også å generere ny forskning gjennom privatforskning, som kommer til å foregå her fra Oslo Met. Så det er de to hovedpunktene, som vi kommer til å jobbe med videre fremover. Programmet består av en kjernegruppe, og det her, det hele programmet, det kom fra den forskningsaktiviteten som tidligere også, som fortsatt skjer ved SPS og ved forskergruppen for læring og samhandling i yrke og utdanning. Og det har da vokst opp og nå blitt til et program, hvor det har blitt satset på her på Oslo Met. Så kjernegruppen består av en blanding av personer fra helsevitenskap og SPS, og så blir de støttet opp ytterligere av folk fra en referansegruppe, en slags tilleggsgruppe, som støtter opp rundt dette her. Så det er en brukete, men svær kunnskapsrik gjeng, som står bak i akkurat det her for å drive frem. Men det her, det er jo selvfølgelig ikke de eneste folkene, som er associert med dette programmet. Der er jo mange andre, som skal drive med forskningen. Så dette er da i selve programmet, det jeg snakker om i dette tilfellet her. Noget af det, som allerede sker nu, eller jeg kan jo egentlig, før jeg går ind på de punkter, som står her, så kan jeg hellere sige det, som allerede har sket faktisk. For der er sikkert flere af jer, som var med på den workshoppen, som blev holdt i mars, tror jeg det var, som var egentlig en slags sådan idémyldring for hvem som måtte være interesseret. Det var vel hovedsageligt folk fra der Fakultet for Helsefolk, som deltog dengang. Men det er ønsket, at den kompetencen og kunskapen, som er på digitalisering her ved Oslo Met, skal bruges også ind i programmet. Både med tanke på forskning og ellers også, hvordan det den måtte være med at udvikle. For eksempel forskbare problemstillinger, som også var en af de tingene, som blev sat op på workshoppen, som de er der, som deltog, sikkert husker. I tillæg så er der også et ønske at formidle kunskap og sprede kunskapen til de, som måtte have interesse af det. Og som et led i akkurat den biten af programmet, så var det i juni, tror jeg det var, arrangeret et seminar, efter at Kunnskapscenter for Ytdanningen havde publiceret en kunnskapsopsummering, som drejede sig om IKT og læring i højere uddanning. Så en sådan type arrangementer ville man kunne forvente at se blive arrangeret og antageligvis fremover. Når det er sagt, så noget af det, som sker akkurat nu, eller som har sket, det er, at programmet har fået en helt finansieret stipendiat, som skal have fysioterapi som udvalget sit og drive primærforskning på digitalisering og læring ud fra det perspektivet. I tillæg så er der flere, som er lønnet i forskellige stillingsprojekter i selve programmet, og vi har andre mindre frikøb, som skal drive med en eller anden type forsknings- eller udviklingsprojekter. Og det er blandt andet både bliver to forskere antageligt, som skal drive et forskningsprojekt, et innovationsstudie inden anatomi, fysiologi og biokemi på sygeplejen.
Og det er tre andre, som er frikøbt for at skrive systematiske oversigter inden forskellige problemstillinger knyttet der til digitalisering og læring. Ja, vi er så nogen, som er frikøbt for at udvikle det her emnebibliotek, som man kommer ind på ganske snart i tillægger. Der vil blive udviklet og skrevet søknader om udviklingsmidler, både fra Norges Universitet og DIKU her i løbet af høsten på to forskellige udlysninger for at hente ind yderligere midler. Og så ambitionen, den er jo ikke sådan liten akkurat, for vi skal jo være ledende på mange måder her på Oslo Met, så selvom det akkurat nu er fokus på digitalisering og læring i helsefagene på Fakultet for Helsevidenskab, så er det jo ingen grund til, at man skal begrænse sig sådan, når det kommer til ambitionerne. Så det er jo tænkt, at en dag, så skal det ikke bare være helsefagene fokuserer på, det skal være de andre fagene her ved Oslo Met. Det er ikke nødvendigvis, at det bare må begrænse sig, eller bare begrænse sig til digitalisering, men den biten kan med fordel udvide sig og blive en ressource for for hele landet. Hvorfor ikke lige gerne sige det sådan? Så det er også lidt derfor, at vi har tænkt, at det her emnebibliotek, som vi holder på at udvikle, først tænkte vi lidt sådan, ja, kanskje vi skal kalde det dig ut, eller et eller andet sådan, vi har jo tilsvarende dig ind, så der kan vi digge ut også. Men vi har tænkt, hvorfor ikke bare kalde det læringsbiblioteket.no? Og der får vi der udviklet forhåbentligvis en ressource, som er en ressource, ikke bare for os, men for andre, som jobber med læring. Så når det er sagt, så kommer jeg ikke til at gå mere ind på programmet akkurat nu. Men har nogen spørgsmål, så bare tag kontakt i efterkant, så skal jeg gerne prøve at formidle det korrekte svaret til, hvad end det er, der er at lure på. Der har jeg lyst til at sige lidt om det her emnebiblioteket, som vi holder på at udvikle, og som vi egentlig ligger ganske godt an med, vil jeg sige. Vi ønsker at formidle den forskning, som allerede findes. Her har vi en skærmdump og forsiden. Det er egentlig, så har vi da her brugt fagene, som hører til Oslo Met. Men med far for at blive lidt for svensk, så kan det være, at det bliver noget andet end blåt og gult fremover. For vi ønsker, at Oslo Met skal være en vældig tydelig afsender af læringsbiblioteket. For netop at vise den ressourcen og den kunskapen, som vi holder på at bygge os op her, i tillæg til den, vi allerede har fra før. Indholdet i emnebiblioteket, det er opsummeret forskning om, hvordan forskellige former for digitalisering kan fremme bidrage til studenters læring. I udgangspunktet inden helsefagene, men som sagt, så er der ambitioner her. Vi tog lige gerne med billeder, og vi tre, som end så længe udgør projektgruppen i hvert fald, vi og systematisk sammenfører forskningsverdenen for at finde opsummeret forskning, systematiske oversigter, som vi kan lægge ind her i emnebiblioteket, hvor har vi kaldt det der, for at formidle den forskning, som allerede er gjort, og for at gøre det enklere for dem, som er interesseret i at læse den forskning, og finde frem til de her forskningsstudier. Hver enkelt artikelreference, som vi laster op, der vil der finde sammendragt eller et sådan emneord, der kan søge op. Der vil se en kort vurdering af oversigtens kvalitet. Hvis der er nogle åbenbare mangler, sådan rent metodisk, så vil det være kommenteret, og vi giver en sådan kort par sætninger om, hvorfor den kanskje er specielt relevant i en norsk sætning, eller her hos Oslo Met for eksempel. Så det er lidt det, som er tankene, og det vi ønsker at formidle, når det kommer til dette emnebiblioteket. Målgruppen, den er vel egentlig todelt. Det er både undervisere, som kunne tænke sig en opdatering på, hvad siger forskningen faktisk på akkurat dette feltet, og at vi der giver dem en enkel tilgang til opsummeret kunskap, og undervisere, som skal i gang med enten egen primærforskning, eller som skal sætte i gang med en eller anden type systematisk oversigt, eller anden type. Så det er de to hovedmålgrupperne, som man kan tænke sig, at det vil være for akkurat dette emnebiblioteket. Ja, jeg har bare lyst til det her med den opsummerte forskning, for vi har et fokus på systematiske oversigter, altså hvor forskere har brugt en vis systematik i at indhente den forskning, som bliver datagrundlaget, som de der bygger videre på i den her systematiske oversigten. Der ved, at der findes indmærket mye forskning. Det her citatet, som der ser nederst her, fra et suk fra en læge i 1827, som synes, der er indmærket mye forskning, og man kan ikke engang rækker at læse en tiende del af den her forskningen. Og dengang, der abonnerte Universitetet i Christiania på 18 tidsskrifter.
Nu er vi vel nærmere op i 18.000, hvis ikke det er endda mere her. Så når vi snakker om den type oversigtsartikler, så der er, man kan se på oversigtsartikler lidt på to forskellige måder, den opsummerte forskningen. Enten så kan den bruges som et bagtæppe, eller for at positionere sig, at dette er blevet gjort tidligere, og derfor vælger jeg at gøre slik. Eller så kan man tænke på det som en metode, hvor man faktisk der bruger oversigtsartiklen som en metode for at indhente et datagrundlag, som man der vælger at sætte sammen og bygge videre på. Så det er to forskellige måder at bruge akkurat den her formen for forskning på. Der bør være en forskel mellem disse to. Det er der også. Og vi fokuserer der på den type, som er, hvor de har indhentet og været systematiske og grundige i metoden, de har brugt for at formidle den forskning, de har. Så der er 18 forskellige måter at sige en oversigtsartikel på, men vi er ganske nøje med at plukke ud den biten, som vi ser brugt til højre. Jeg trænger vel ikke akkurat at fremme argumenter for det med, hvorfor det er vigtigt at se på, hvad forskningen siger akkurat. Det er veldig enkelt at trække ud enkeltposterne og argumenter rundt omkring og bruge forskning til at støtte, uanset hvilket argument det er, man ønsker at fremme. Men der er mye, som vi kan finde et svar på i forskningen allerede nu, og det er det, vi ønsker at formidle gennem det her emnebiblioteket. For specielt når man ser på den type forskning, eller ikke alt selvfølgelig, men mye af den forskning, som vi finder inden uddanning, fungerer denne måde at undervise på bedre end denne måde, så ser vi, at der er veldig stor variation i typer design, som har blivet brugt i forskningsmetoden. Det er kanskje ofte ikke så veldig robuste design. Så vi ønsker da at være ganske tydelige på, hvordan vi jobber. Og det er derfor, vi har taget med den her lille sætning om kvaliteten på de forskellige oversigtene, vi inkluderer. For nogle tilfælde, så er det kanskje ikke muligt at få noget bedre til, end det, der har blivet gjort under visse omstændigheder. Men der siger vi i hvert fald et par sætninger om det, for forhåbentligvis at gøre det tydeligere, hvad den forskning, som der finder i emnebiblioteket, siger noget om. Der bliver større og større fokus på det her med opsummeret forskning, også når vi skal sende ud hvis vi skal sende ud søknader om at få forskningsmidler. Og der har været den, jeg ved ikke om nogen af jer har læst det, både i BMJ og Lancet og mange af de helsefaglige tidsskriftene i løbet af de sidste 5 årene, så har der været et stort fokus på, hvor mye forskning, som bliver produceret, og egentlig ikke gerne aldrig kunne have været gjort. Og nogle af dem, som har givet det mest sådan, kanskje ekstreme estimatet, siger, at det er 85% af al forskning, som bliver gjort, som egentlig er wasted, altså som af en eller anden grund lige gerne ikke kunne have været gjort, eller det har ikke gjort verden noget rikere. Den har kanskje til og med bare gjort os 170 milliarder dollar fattigere. Og grunden til det, det er, nu kommer jeg ikke til at gå igennem hele den her, men trække ud det, vi ser i de boksene, som jeg har mærket ud her, og det er, at over 50% af nye studier, de bliver designet og iværksat uden at man ser på tidligere forskning, som er gjort. Og det er et clue at se på, hvad er tidligere gjort, og hvordan kan vi bygge videre på det. Og ikke mindst i den andre ende, at vi bruger den nye forskning, som man der har frembragt, ved at sætte den ind i den konteksten, som allerede findes fra før, og der bidrager til, at vi bygger videre på det, som allerede findes. Så lidt med alt det her i baggrunden, så har vi da valgt en sådan denne her type definitionen på de systematiske oversigtene som et udgangspunkt for, hvad det er, vi inkluderer i emnebiblioteket. Så det er da en problemstilling, som skal være ganske tydelig. Vi skal have en søgehistorik, tydelige inklusions- og eksklusionskriterier, kvalitetsvurdering af de studierne, som de har brugt, og en samlet analyse på slutten. Og det er det, som vi bruger som udgangspunkt for, hvad det er, som der kommer ind på det, som kanskje bliver læringsbiblioteket.no. Metoden, som vi har brugt for udvikling af det her, ligner vældig på, hvordan man har det jobbet, hvis man skulle have skrevet en systematisk oversigt. Vi sætter først op ganske tydelige inklusions- og eksklusionskriterier for, hvad det er, vi ønsker, hvilket område det er, vi ønsker at udvide emnebiblioteket med. For eksempel det næste, vi skal bias ud på, det er Flipped Classroom. Hvad er Flipped Classroom? Hvad tager vi med ind under den kategorien? Så gør vi et vældig omfattende litteratursøg, hvor vi der efter screener på titel- og sammendragsniveau for det, som kanskje kan være relevant. Så gør vi en efterfølgende fuldtekstscreening for at se, om de artiklerne, som kanskje kan være relevante, faktisk er relevante. Og så gør vi en kvalitetsvurdering af det, som vi der inkluderer, før vi der registrerer det hele på net og publicerer det på netstedet vort. Og det har der end så længe denne snasende netadressen. Det bliver bedre. Ja, den her, den kan få den her i etterkant. Her har vi da
nå en testversion av basen slik den ser ut akkurat nå. Og tanken er rett og slett at hvis man da sier, jeg skulle gjerne sett hva som ligger under for eksempel sykepleie, så kan man gå opp på fag, klikke seg inn på sykepleie, og så ser man hva som ligger av oppsummert forskning som vi da har gjort tilgjengelig gjennom emnebiblioteket. Hvis man vet at man er interessert spesielt i bruk av spesielle digitale verktøy, så kan man da her gå på pluss og si, jeg er bare interessert i bruk av plasma screens for eksempel i dette tilfellet, og da kan man da klikke seg inn på akkurat den. Det her, det, end så længe, så er det bare 7 artikler, som ligger ute, så ikke lad dig imponere omfanget nu, men det bliver mye større. Nu holder vi på med blended learning, som vi kommer til at laste op i løbet af oktober, og så som sagt, næste vi tager for os, det er flipped classroom. Men det er ikke nødvendigvis bare Jens Christian og Inge-Lene og mig, som der så billede og tidligere, som skal stå bag produktionen af det her. Det er en åben invitation til, at folk kan blive med på den her processen med udvikling, så... Lad det være en opfordring til folk, som er interesseret i at bruge nogle timer på lidt andet i tillæg. Der er der vel 2 minutter igen, tror jeg. Hvis nogen har spørgsmål, men ellers så er det bare at tage kontakt i etterkant også, så skal jeg svare på det, jeg kan, eller henvise til rigtig person i hvert fald. Er der nogen spørgsmål? Ja. Jo, tak. Tak. Det var hyggeligt. Tak. Tak. Ja, tak. Ja, tak, tak. Tusind tak. Tak. Takk, da vil jeg bare avslutte med å si at det dere som ser oss på skjerm ikke har sett her, alle de interesserte ansiktene som har fulgt med her når Thor og Malene og Claudia har snakket, så tusen takk til dere som har fulgt oss på skjerm, og tusen takk til dere som har vært med til spørsmål, og tusen takk til dere som har bidratt til møtet. Vi kommer tilbake på et senere møte. Takk til dere.